Hei sånn YouTube, Kim Strandvik her. Og jeg er lefse. Nei, jeg er Kim Strandvik som var det. Det er det her som er lefsa. Er du en lefse eller? Ja. Nå er det alt for lenge siden jeg har laget en fakta-video. Så da tenkte jeg, hvorfor ikke lage en? Ja? Og siden min mest sette video er fem hjemsøkte steder i Norge, og nå har jeg rundet 5000 views, så researchet jeg litt og fant fem hjemsøkte hoteller i Norge, som du så i videoen. Så ja. Da er det endelig en hjemsøkt video her igjen. Jeg vil også legge til at jeg rankerer ikke disse videoene etter hvem som er mest hjemsøkt eller skummest eller sånne ting. Jeg bare ramser opp hjemsøkte steder sånn tilfellig. Før jeg starter så vil jeg bare at alle dere som er redd for spøkelser, at dere lukker gardinene, skrur på litt dyster musikk, tenner et lite stearinlys på bordet, og at du tenker på denne her videoen her før du legger deg i natt. Ja da, lefsa, bla bla bla, nok snikksnakk, kjør intro! Ok, så det første hotellet, det er Paradise Hotel. Nei, vent, dette her er jo listen over de hotellene med lavest IQ. Ja faen, shit! Sorry, Kristian, jeg sender riktig liste nå. Ja, ok, her. Dale Hotel i Telemark. En engelsk kvinne med navn Miss Greenfield kom til hotellet på slutten av 1800-tallet med en analbåt. Kanalbåt er det. Hun bodde en hel sommer på hotellrom nummer 17, og ingen visste at hun var gravid. Etter sommeren forlot hun hotellet og flyttet tilbake til England igjen. Helt alene, uten barn. Da tjenestepiken etterpå kom til rommet for å gjøre klar til neste gjest, så var døren låst. Fordi Miss Greenfield hadde da tatt med seg nøkkelen når hun drog til England, så de var nødt til å bryte seg inn på rommet. Og når de da hadde klart å bryte seg inn på rommet, så fant de et lite barn der, som da var dødt. Miss Greenfield ble da siktet for barnedrap. Men hun tok sitt eget liv da før rettssaken begynte. Rett etter dette her så begynte både ansatte og gjester og så videre å høre lyder, barneskrik og så videre inne på dette her rom nummer 17. Flere hevde også at de har sett en grå dame som har gått rundt og tuslet rundt inne på dette her rom nummer 17. La oss håpe at den grå damen der bare var en vaskedame. Hotel Unionhøye, Nordlandsfjorden. Helt innerst i Nordlandsfjorden, så er det et hotell som heter Unionøye. Dette var et meget populært sommerhotell for kongelige og aristokrater på rundt 1900-tallet. En av de faste hotellgjestene var Kaiser Wilhelm, den andre fra Tyskland. Sommeren 1901 så hadde han med seg flere adelige venner, blant annet grev Philip von Moltke, som dessverre var ulykkelig gift i et arrangert ekteskap i Tyskland. Han forelsket seg etter hvert i en tjenestepike med navn Linda, som jobber på hotellet, og hun flyttet omsider inn på grevens hotellrom, som også er kalt det blå rommet. På denne tiden så var det helt umulig for en greve å skille seg, og det var også helt uakseptabelt for en greve å forelske seg i en tjenestepike. I sin fortvilelse og sorg så drukna Philip seg i havet, på vei tilbake til Norge etter en tur til Tyskland for å prøve å få skilt seg. En dag så ble Linda funnet død av hotellets vertskap. Hun lå og fløyt i en elv like ved hotellet, iført en brudekjole og en blomsterkrans på hodet. Flere hundre år etter hendelsen fører oss til nåtid, og det sies at gjester på hotellet kan høre gråt fra rommet og fortsatt føle at Linda er på det blå rommet. Og noen sier også at de merker at ting har flyttet på seg, og at lys blinker. Enten er det elektriker Christian som har gjort en jævlig dårlig jobb, eller så er det bare noe freaky shit som skjer. Fuck! Neste er Dr. Holmes. Øverst i Hallingdal ligger det et hotell som heter Dr. Holmes, som da åpnet i 1909 av, hvem tror dere? Ja, en doktor med navn Holmes. Christian Holm, faktisk. Christian Holmes. Det var et fint fornavn. Dette hotellet her, det er hjemsøkt av en kvinne
kalt den grå kvinnen. Hun var da en nygift dame som da flytta inn på dette her hotellet helt nygift i 1926. Der ferska hun også sin nye ektemann i å være utro på rom 320. Når hun da kom inn på rommet, så så hun mannen og en helt fremmed kvinne kliss nakne inne på hotellrommet. Bruden ble da ikke funnet før 3 dager etterpå, når da en tjenestepike gikk opp på loftet på rom 320. Da kunne du høre et høyt skrik nede i resepsjonen, og det var tjenestepiken som skrek av at du så den nygifte kvinnen hadde hengt seg selv inne på loftet. Etter denne hendelsen her, så har folk på hotellet sagt at de har sett at ting har flyttet på seg, lys har blinket, at dører har lukkes opp og igjen av seg selv, og klokkene på veggen bare plutselig bare klinger. Flere hevder også å ha sett denne personen her i resepsjonen og i trappene. Fleischer Hotel i Voss. I sentrum av Voss, imellom Vangsvatnet og jernbanestasjonen, så ligger et hotell som heter Fleischer Hotel. Grunnleggeren Fredrik Lyt Ørum Fleischer solgte Voss kirke til Voss kommune i 1864, men nå bestemte Fredrik seg for å starte hotelldrift og starte bygningen av Fleischers Hotel samme året. Kirken hadde vært i Fleischer-slektens eie siden 1752, og i 1889 så sto hotellet ferdig. Fredrik drev hotellet sammen med sin kone Magdalena. Magdalena ble hotellets redning da Fredrik mistet all håpet etter en hotellbrann i 1888. Magdalena døde i 1915, 9 år etter at Fredrik døde. Begge av naturlige årsaker, altså alderdom. På dette hotellet så er det rom 407 som er hjemsøkt, og selvfølgelig er det Magdalena som går igjen der. Grunnen til dette er trolig at hun ikke vil gi opp hotelldriften, at hun fortsatt vil være med og hjelpe til å drive hotellet. Ifølge hotellets ansatte så slår hun av og på lys flere ganger hvis hun mener at hotellgjestene ikke blir passet godt nok på. Hotellgjestene har fortalt at de har merket noen bevegelser og sånn i rommet, og at de merker en rar energi i rommet der. Og unnskyld, det var bare meg. Jeg spredde litt dårlig energi. Utne hotell i Hardanger. Ved Hardangerfjorden i Hardanger var det et hotell, et fint hotell som åpnet i 1722. Noe som også gjør at dette her hotellet her er et av Norges eldste hotell, som ble drevet av Torbjørn Johannes Dottir Utne, også kjent som Mor Utne. Den gamle hotellverten hjemsøker dette her hotellet her, ifølge de som jobber der og gjester. Mor Utne hadde da en gammel stol stående inne i peistuen. Denne her har stått da ubrukt, uansett hvor fullt hotellet er. Og det sies det at gründeren av dette hotellet her enda hjemsøker hotellet med å tenne lys og åpne dører og så videre. Det er jævla creepy. Tenk det, tenk hvis du hadde kommet hjem og så bare ligger du og sover, og så plutselig så bare åpnes døren og så tennes det et lys på bordet. Å faen. Yes, det var det vi hadde til dere i dag. Har du planer om å overnatte på et hotell i nærmeste fremtid? Da kan det være kjekt å sjekke litt rundt hotellet, for eksempel hvor gammel det er og sånn. Først, anbefaler det. I denne her videoen her så har vi da lært det at hvis du da skal sjekke inn på et hotell, så må du passe på at hotellet er fra dette årtusen. Fordi hvis det er fra før, så er det stor sjanse for at det er hjemsøkt. Og hvem faen vil bli våkne av en jævla spøkelse, så tar du opp på pannen, og du kjenner kun kald luft bare brise gjennom veggen, og du får panikk, og du vet ikke hva du skal gjøre, og så plutselig så går du inn i naborommet, og der har jeg hengt folk, og så løper du ned i trappen, og du hører skrik, å faen. Å faen, man freaker helt ut av meg. Tusen hjertelig takk for at du så på. Hvis du likte denne videoen, trykk gjerne tommel opp. Til 2 hvis det hadde vært mulig, men det er bare mulig med 1 per person. Jeg vil også takke Lefsa som har bidratt med den dystre stemningen med denne videoen og planlegging og hjelpe meg med manus og sånne ting. Tusen hjertelig takk, Lefsa. I tillegg så vil jeg takke meg selv for at jeg var med på denne videoen her. Link til min kanal ligger i beskrivelsen. Vi har en video med Kim på min kanal også, som ble lastet opp for en stund siden. Stemmer det, Lefsa. Linket ligger i beskrivelsen. Sjekk dem ut.
Sjekk ut videoen, sjekk ut kanalen hans. Lik videoen, kommenter hvis det er noe du lurer på. Ikke glem å dele denne videoen. Helst med noen som er redd for hjemmesøk til steder og hoteller og sånne ting. Så snakkes vi senere. Shalabais, everybody. Have a nice day. Jo, shalabais. Igjen, tusen hjertelig takk for at du så på. Trykk gjerne her for en tilfeldig video. Der for å sjekke kanalen til Lefsa. Her for den forrige hjemsøkte videoen min. Trykk også her for å abonnere på kanalen min. Og bli en Kimster. Bli med i The Kimster Crew. Og da ses vi i neste video. Uansett hva jeg måtte lage. Ha det bra.